Sement har siden 1956 produsert alle typer slakkarmert betongelementer, kommunalvarer, søyler, fasader, bjelker, trapper, alt mulig som kundene ønsker. Styrken vår er jo at vi er en veldig allsidig produsent. Vi produserer jo sand og singel, vi har ferdigbetong, vi har butikk der vi selger kommunalvarer og andre verktøy og utstyr. Og vi har også elementproduksjon, både slakk og spennarmert betongelementer. Og vi har jo et marked både Bergen i vest og Oslo i øst, så vi ønsker å være en del av og tror at vi skal være konkurransedyktig på det. I 2011 gjorde vi en markedsundersøkelse for mulighetene for å produsere hulldekkelementer, og fant ut at etterspørselen var stor på det. Og valgte deretter å investere i Elematic sitt produksjonsutstyr for hulldekkelement, som vi nå er i full gang og produserer i dag. Elematic har vært veldig profesjonell og hjelpsomme under prosessen, både med oppbyggingen av fabrikken og igangsettingen av produksjon. Vi har hatt med oss teknikere som har hjulpet oss med problemstillinger som har dukket opp etter hvert, og løst de på en effektiv og grei måte.